Den innstilling vi har til behandling, hvor alle partier har anledning til å skrive inn sine merknader, omfatter ikke asylpolitikk, heller ikke prostitusjon, heller ikke Schengen-samarbeidet, hvor det er bred enighet i denne sal, heller ikke New Public Management, eller hva man ellers måtte ha i tankene i forbindelse med saken. Men jeg har lyst til å uttrykke en oppfatning om to saker som er omfattet av innstillingen. Det ene er årsaker til eventuelt manglende samarbeid mellom politidistrikter. Og jeg har lyst til å si til statsråden at det kan godt tenkes at antallet politidistrikter etter hvert må justeres. Det vil ikke Høyre stille seg i veien for, men jeg tror ikke det er her hovedproblemet ligger i eventuelt manglende samarbeid. For der er jeg helt enig med representanten Kolberg i at det er et mentalitetsproblem. Vi har ikke klart å registrere regler som hindrer samarbeid på tvers av politidistrikter. Noen gjør det veldig bra, et økende antall heldigvis, andre gjør det ikke så godt. Så det er mentaliteten og evnen til å utnytte de muligheter som foreligger, som jeg tror er hovedproblemet. Det er bra med at det er en tilgang på midler som kan bidra til å dekke ekstrakostnader i forbindelse med den type distriktsoverskridende samarbeid, som særlig melder seg ved alvorlig organisert kriminalitet. Men i seg selv tror jeg ikke at dette utløser samarbeidet. Jeg tror det er viktig at man vet at det er der, og alle som var i høringen ga uttrykk for det, også politiets organisasjoner. Men det viktige er altså igjen tilbake til mitt hovedpoeng, det er den mentaliteten som må utbres, nemlig at distriktene er ingen hindring for å forfølge i organisert kriminalitet på tvers av distrikter. Og så til det poenget som Fremskrittspartiet er mest inne på i innstillingen. Jeg tror ikke at et slikt samarbeid skal organiseres og styres som en slags kommando sentralt fra. For problemet må jo løses ut fra den kriminalitet som oppstår. Og det oppstår i politidistriktene. Det oppstår ikke i noen sentrale direktorater. De kan lage retningslinjer og hva det måtte være for etterforskningen, men det oppstår på grasrota, da må det forfølges derfra på tvers av grenser. Så jeg ser ikke behov for noe mer sentrale retningslinjer på dette området. Og så til slutt følgende. Det er ikke en diskusjon om, man bør ikke reise en diskusjon om EUs datalagringsdirektiv, men det høringen i hvert fall til fulle dokumenterte, det er at politiet trenger tilgang til trafikkdata, og at det ikke må være bestemt av private kommersielle interesser. Men politiets tilgang må også reguleres ut fra personvernhensyn. Og det er et spørsmål vi må kunne ha en oppfatning om, uavhengig av EUs direktiver og revisjonen av disse, eller evalueringen av disse. Takk.